kan skrive det noe rent praktisk. Men vi ser klart at det må være en periode, altså en 2-3 år, og så, en gjennomgangsbolig da, for at folk skal få lov til å prøve på det. Hva skjer hvis du ikke kommer til å gå da? Da må vi ha tenkt kontrakt med det, og håpe at vi kan overta.